Du jobber med hjertet ditt i norsk skisport. Hvordan det å da skulle jobbe mot all den kapitalen som begynner å hevde seg? Ja, da, først og fremst det sånn at altså, sponsorer og samarbeidspartner, det må vi ha for å finansiere. Altså, i norsk idrett det sånn at det svært lite til ingen tilskudd fra staten, så vi, den må finansieres. Men det som er jeg synes de siste årene har spisset seg spesielt, den diskusjonen om det markedsrettigheter, landslagsavtaler, og ja, kritikk på måten de driver og så videre. Jeg synes det litt synd at det blir sånn, for idretten skal være gøy, og det detter liksom litt ut av fokuset på hva norsk langrenn faktisk er. Altså, snaut 100 000 av medlemmer i en norsk skiklubb driver med langrenn. Altså, vi har 1,3 millioner nordmenn sier at det å gå på ski er den beste form for mosjon de holder på med. Og 1,7 millioner nordmenn sier at dette er den morsomste idretten de vet å følge med på. Så, vi har frivillige som jobber i alle kriker og kroker i Norge, kjører løyper, trener unger og står på som bare det. Og de fortjener å bli løftet så mye mer fram enn den diskusjonen som pågår med media med om det er landslagsavtale, eller om det er såkalte bransjekonflikter, eller altså de tingene der sånn. Så jeg tror vi må bli mer proaktive i fremtiden, og bli flinkere til å få fram all den fantastiske jobben som gjøres rundt i Ski-Norge.